Jeg skrev den låten da jeg bodde i Irland, i forfjor. Det er vel en låt som handler om å være ekstremt forelsket i noen. Kanskje litt sånn stalker-aktig, til og med. Det begynner som oftest med en gitarfigur, da. Jeg har alltid vært veldig glad i å spille gitar, og eksperimentere med forskjellige tuninger og sånne ting. Så ofte så sitter jeg bare ned og prøver å finne på noe kult på gitaren, da. Så hvis jeg klarer det, så blir jeg... Ja, så begynner jeg å lage en melodi og tekst oppå det, da. Thank you.